Sand og stein kaller vi tilslaget. Her ser vi tegning av steinene i en betong etter at den er blandet sammen. Hvis det er stein av bare én størrelse, som det er her, blir det mellomrom mellom steinene som må fylles med sement og vann. Det blir både dyrt og dårlig. Da er det bedre å fylle mellomrommene med mindre stein, sånn som her. Mellomrommene mellom de steinene igjen må fylles med enda mindre stein, sånn, og så videre. Da vil vi bruke mindre vann og mindre sement, og vi får en billigere og sterkere betong.